Maskefjes er førstebetjent ved Bergen politikammer og kaller sin kollega Dumbo for en galopperende hypokonder. Han strever selv med evig sur mage og aggressive hemorrider. Venner sier de bare har sett ham skifte ansiktsuttrykk én gang på 15 år. Helge Jordal spiller den bråkjekke politibetjenten, alder 41 år, sivilstand, ugift. Kristian Jensen. Jonas Stålsen. Ja, jeg vet det. Ingen i Stålesen-familien fatter hvordan den meget beskjedne gutten Gunnar kunne slå seg opp på hardkokt krim. Han har solgt over 1 million spenningsbøker og er oversatt til 11 språk. Vi får snakke lavt om det, så ikke for juling, for politivolddebatten har jo vært utspring i dette huset her. Har det påvirket deg som forfatter i din skildring av politiet? Nei, det har det vel egentlig ikke. Jeg er vel tvert imot blitt beskyldt for å være for lite politikritisk i bøkene mine, og jeg synes vel også at det er en tilfeldighet at akkurat den merkelappen er blitt klistret på Bergen politikammer. Men hadde det vært mulig for deg å skrive kriminallitteratur uten å vise ditt samfunnskritiske engasjement? Nei, jeg synes jo det er veldig rart at en rekke kritikere og kommentatorer de siste årene har hevdet at samfunnskritikken har vært omtrent ute av norsk skjønnlitteratur. Men da glemmer de kriminalromanen, fordi de aller fleste moderne norske kriminalromaner, de er jo nettopp samfunnskritiske og sakrettete i sitt innhold. Er det en tråd mellom denne hemoride befengte Dumbo og magesårsyke maskefjes til Varg som drikker akevitt fra nederste skuffe i skrivebordet sitt? Ja, det er vel en slags overgang fra en slags realistisk kriminalroman til en mer romantisk privatdetektiv roman. Og det er vel heller ikke vanskelig å se at Varg Veum er på en måte syntesen av Dumbo og Maskefjes. At de to blir som skisser til Veum og smelter sammen og blir Varg Veum. Veum får i Bjørn Wilberg Andersens skikkelse Liv i Radioteateret fra og med neste lørdag. Kynikeren Veum bor i telthusmue på fjellsiden, og herfra går han løs på verden med knyttede never og medlidenhet. Gunnar Stålesen er glad i den sårbare detektiven. De som leser dine bøker vil lett se for seg deg som en munnrapp og verdensvant forfatter som har full kontroll over enhver situasjon. Hvor mye er det deg? Jeg er nok stygt redd for at Varg Veum er atskillig kvikkere i replikken enn jeg er. Men det er jo også fordelen med å være forfatter, at man kan dikte andre egenskaper inn i sine hovedpersoner enn de man selv har. Samtidig som du løser enhver kriminalgåte og takler et hvert problem med strak arm, så er det vel ingen tøffingsjul? Neida, det har jeg heller aldri utgitt meg for å være. Jeg er vel en ganske alminnelig gjennomsnittsnordmann uten andre egenskaper enn det at jeg har fått evnen til å leke litt mer med ordene enn mange andre har. Jeg vil gjerne få stille deg på en liten litterær prøve og spørre om forfatter, verk og sjanger. Men hør nå først. Ja, vi kan jo gjøre et forsøk. Varsomt korrekt oppstykket går han fra knapp til knapp i blusen hennes. Hun kysser panen hans, og han stikker en hånd innenfor. Hjertet hennes banker vilt avslørende. Og for første gang bøyer en dikter, ja, et menneske i det hele tatt, seg fram. Og fukter brystene hennes med tungen. Brystene hennes som stikker seg voksent. Huden hvit, hvit, hvit. Hvilken forfatter kan dette være? Ja, det høres jo ut som et typisk ungdomsverk av Gunnar Stålesen, for eksempel. Jeg vil tippe at det er fra Uskyldstider, fra 69. Ja, hvilken bok var det da? Det var min debutroman, og det var den gangen jeg stormet inn i norsk litteratur og gjorde regnet med at her var den nye Hamsun kommet. Men det viste seg jo at det hadde han ikke denne gangen heller. Om ingen ny Hamsun. Stålesen er en habil maratonløper, og jogging sammen med venner knyttet til den nasjonale scene gir terapi og nye krefter. Han har flere teaterstykker på samvittigheten, og hans dramatisering av Amalie Skrams Hellemyrtfolket på 9 timer spilles fremdeles for fulle hus i Bergen. Stålesen skriver på 2 nye teaterstykker. Han er et menneske med en enorm teatererfaring. Han har tatt seg bryet med å tråkke inn og ut av teaterhuset, som han har vært knyttet til i så mange år, og skaffet seg kunnskap som overstiger enhver annen skrivende persons i dette landet i hvert fall, så vidt jeg vet. Han har derfor fått teatersans, og til slutt, og ikke minst viktig, han har teaterlyst. Og det teaterlyst egentlig betyr, mer enn noe annet, tror jeg, bortsett fra det å ha en, skal vi si, en ydmykhet vis-à-vis sine figurer, og la figurene få lov til å leve sitt eget liv som de må på en scene, det er ønsket om å få nå et publikum. Går det an å knytte forbindelser mellom dine 12 kriminalromaner og Amalie Skram?
Ja, Amalie Skram er en forfatter jeg alltid har følt at jeg har stått i stor gjeld til, litterært først og fremst. Og det jeg har lært av henne er vel på den ene siden hennes veldige engasjement i og solidaritet med sine hovedpersoner, sine oppdiktede personer. Og også hennes utnyttelse av lokalkoloritt som gjør det til et i og for seg allment menneskelig og internasjonalt fenomen. Hva skriver du på nå? Akkurat nå holder jeg på med en ny Varg Veum-roman. Du er ikke redd for å gå ut i gaten etter dette med tanke på alle de uhyrer og morder og monstre du har spett opp gjennom årene? Ja, heldigvis er det en ganske stor forskjell på fiksjon og virkelighet. Der har vi forfattet.